Hei, Erik. Jeg liker virkelig å bo så nær jobben min. Jeg forstår det, Anne. Det er veldig praktisk, ikke sant? Ja, jeg kan gå til kontoret på 10 minutter. Ingen kø eller venting på bussen. Det sparer mye tid hver dag. Jeg sykler ofte til jobben. Og det må være deilig, særlig om morgenen. Ja, jeg føler meg frisk når jeg starter dagen slik. Noen ganger går jeg hjem til lunsj også. Det er smart. Da kan du lage mat og slappe av litt. Akkurat. Jeg føler jeg får mer fritid når jobben er nær. Jeg er enig. Jeg slipper å tenke på lang reise hjem. Dessuten kan jeg møte venner etter jobb lettere. Alt er så sentralt i byen her. Ja, Oslo sentrum har mange hyggelige steder. Jeg går ofte på kafé etter jobb i nærheten. Det gjør jeg også. Jeg liker bakeriet som er her nede. Noen kolleger blir med for kaffe noen ganger. Det er sosialt og koselig, bedre enn å pendle hver dag. Enig, pendling kan være stressende og tar mye tid. Og hvis det regner, er det bare en kort vei hjem. Det har reddet meg mange ganger i dårlig vær. Jeg bruker mindre penger på transport også. Ja, og mer penger på gode middager istedenfor. Det føles som jeg har mer energi etter jobb nå. Det gjør jeg også. Jeg kan til og med trene etter jobb. Jeg går til treningsstudioet rett over gata. Det er jo perfekt. Jeg liker å gå tur i parken etter jobb. Det er fint å ha alt nært og lett tilgjengelig. Helt enig. Jeg tror jeg aldri vil bo langt fra jobben igjen. Samme her. Livet føles mye enklere nå. Skal vi lage middag sammen i kveld? Ja, det høres veldig hyggelig ut, Anne. Hei, Eva. Det er så fint i hagen din i dag. Takk, Lars. Jeg elsker å være her ute. Det skjønner jeg godt. Det er så grønt og fredelig her. Ja, blomster og grønnsaker vokser godt om sommeren. Hva liker du best med å ha en hage? Jeg liker å se plantene vokse. Det gir meg glede. Jeg liker også å høste tomater og jordbær. Ferske jordbær smaker alltid best. Ja, og de kommer rett fra egen hage. Har du mange blomster i hagen? Ja, spesielt roser. De dufter så godt. Jeg liker lavendel. Den gir en fin farge og lukt. Lavendel holder også insekter borte. Det visste jeg ikke. Et smart tips. Det er sant. Vil du ha noen stiklinger? Gjerne. Jeg prøver å få min egen hage hjemme. Å plante selv er givende. Man blir glad av det. Det gir også frisk luft og litt mosjon. Ja, det er bra for helsen å være ute og jobbe. Og barna kan lære om naturen her. Barna mine hjelper ofte med å vanne planter. De syns det er gøy å finne mark og biller. Haha, det husker jeg fra jeg var liten i Bergen. Hvor stor er hagen din, Lars? Den er liten, men jeg prøver å dyrke urter. Urter er lett å dyrke. Persille og dill vokser fort. Takk for tipsene, Eva. Jeg lærer mye av deg. Bare hyggelig. Vi kan bytte planter en dag. Ja, det hadde vært hyggelig. Neste uke kan du få noen blomster av meg. Tusen takk, Eva. Jeg gleder meg allerede. Bare hyggelig, Lars. Velkommen tilbake når du vil. Hei, venter du også på lege i dag? Hei! Ja, jeg har ventet i nesten en time nå. Oi, det er lenge. Det er visst mange pasienter i dag. Det virker som om legene er veldig opptatt for tiden.
Ja, jeg prøvde å bestille time i Oslo i går. Men ingen lege var ledig før neste uke. Samme her. Jeg ringte mitt fastlegekontor i går. De sa at de har lange ventelister. Har du prøvd legevakten? Ja, men der må man ofte vente i flere timer. Å finne en tilgjengelig lege er nesten umulig nå. Det er veldig frustrerende når man er syk. Jeg har hatt hoste og feber i 3 dager nå. Det er slitsomt. Jeg har mye hodepine og vond hals. Kanskje mange har blitt syke av været i det siste. Ja, det har vært veldig kaldt i Oslo i år. Jeg savner gamle dager da det var lettere å få time. Det gjorde jeg også. Nå er det ventetid overalt. Tror du flere leger kommer til å begynne snart? Jeg håper det. Folk trenger hjelp raskt. Min venn skrev seg på venteliste, det tok 2 uker. Hun måtte til slutt dra til privatklinikk. Det er dyrt. Ikke alle har råd til privat lege. Nei, det burde ikke være sånn i Norge. Er du ny i byen, eller bor du her fast? Jeg flyttet hit til Oslo fra Bergen i fjor. Så hyggelig. Jeg heter Thomas forresten. Hyggelig, Thomas. Jeg heter Maria. Maria, håper vi slipper å vente mye lenger nå. Ja, jeg håper legen er ledig snart. God bedring til deg, Maria. Takk, det samme til deg, Thomas. Hei, Mari. Jeg føler meg litt sliten i dag. Hei, Ola. Det forstår jeg godt. Jeg er også litt trøtt. Det er vanskelig å holde motivasjonen oppe noen ganger. Ja, spesielt nå som det er så kaldt ute. Jeg vil gjerne trene mer, men jeg mister motivasjon. Hva gjør du for å holde deg motivert til trening? Jeg prøver å sette små mål, som å løpe litt lenger. Det var lurt. Jeg liker å trene sammen med venner. Da blir det morsommere og lettere å møte opp i treningsstudio. Ja, jeg er glad for at vi trener sammen her i dag. Det hjelper mye. Musikken på treningssenteret gir meg energi. Jeg hører ofte på norsk pop når jeg trener. Bruker du motivasjonsvideoer noen ganger? Ja, det hender. Sondre fra Bergen lager bra treningsvideoer. Kult. Jeg følger en treningsblogg fra Oslo. Hva gjør du når du ikke har lyst til å trene? Jeg minner meg på hvor godt jeg føler meg etterpå. Og jeg prøver å ikke være for streng med meg selv. Det er viktig. Alle har dager med lite motivasjon. Ja, og det hjelper å huske hvorfor jeg startet å trene. Jeg vil ha mer energi i hverdagen og føle meg sunn. Samme her. Og så sover jeg bedre etter trening. Kanskje vi kan lage et fast tidspunkt å trene sammen. Det vil jeg gjerne, for eksempel hver mandag og torsdag. Perfekt. Da har vi noe å se fram til sammen. Skal vi prøve nye apparater i dag? Ja, kanskje den nye romaskinen. God idé, jeg har ikke prøvd den før. La oss varme opp litt først, så går vi bort sammen. Greit. Og så kan vi ta en smoothie etterpå. Det høres supert ut. Takk for gode tips, Mari. Bare hyggelig, Ola. Dette blir en fin treningsøkt. Hei, Ole. Ser du på papirene våre igjen? Hei, Anna. Ja, så mange skjemaer å fylle ut. Jeg skjønner ikke hvorfor alt må være så vanskelig. Enig. Nav-skjemaene gir meg alltid hodepine. Bare å søke om bostøtte tar en evighet. Jeg måtte finne alle gamle lønnsslipper. Ja, og så må man laste opp alt digitalt. Jeg forstår nesten ikke bank-ID-systemet. Jeg heller ikke.
Hver gang glemmer jeg koden. Jeg fikk hjelp av søsteren min forrige uke. Så snilt. Jeg har spurt min mor om hun kan hjelpe. Foreldre forstår ofte ikke det nye systemet. Alt var lettere før, da alt var på papir. Men nå mister jeg papirer hele tiden. Jeg har en stor perm, men finner ikke alt. Vi burde ha laget en digital mappe. Kanskje vi kan gjøre det sammen senere. God idé, Anna. Skal vi starte med skatteetaten? Ja, jeg må sende inn skattemeldingen snart. Jeg også. Har du kvitteringer fra legen? Ja, men jeg vet ikke om jeg har alle. Det er så lett å glemme slike ting. Alt blir enklere med litt kaffe. God idé. Jeg kan lage kaffe til oss. Takk. Kanskje blir vi mer effektive da. Har du handlet på Altinn.no før? Bare én gang, men jeg husker det ikke helt. Jeg kan vise deg det. Det er litt forvirrende. Takk, Ole. Vi må støtte hverandre. Ja, sammen klarer vi det meste. En dag skal byråkratiet bli enkelt. Jeg håper det. Vi gir ikke opp. Henrik, kan vi snakke litt om voksenlivet? Ja, mamma. Hva tenker du på? Du blir 20 år nå. Det er stort ansvar. Jeg vet, det føles litt rart faktisk. Har du tenkt på økonomi og regninger? Litt. Jeg er usikker på hvordan jeg skal starte. Vi kan se på kalenderen og lage en plan. Det hadde vært fint. Jeg vil lære det. Husleie og strøm må betales hver måned. Det er viktig å ikke glemme frister. Kan jeg sette påminnelser på mobilen? Ja, det gjør jeg også. Det hjelper mye. Hva med mat og budsjett? Lag en handleliste og hold deg til den. Bør jeg lage middag selv hver dag? Det er smart å lage ekstra og fryse restene. Da sparer du tid og penger. God idé. Hva med vasking og klesvask? Prøv å vaske litt hver uke, ikke vent for lenge. Jeg vasker klær på søndager. Det fungerer. Flott, Henrik. Jeg er stolt av deg. Snakker du med banken om sparekonto? Ja, jeg har åpnet egen konto i DNB. Det er lurt. Husk å spare litt hver måned. Det skal jeg gjøre, mamma. Får du tid til venner og fritid også? Ja, vi spiller fotball i helgene. Bra, det er viktig å slappe av også. Noen ganger blir jeg stresset. Det er helt normalt. Du kan alltid snakke med meg. Takk, mamma. Det hjelper å høre det. Du klarer deg fint som voksen, Henrik. Hei, Ingrid. Hyggelig å gå tur sammen i byen. Hei, Erik. Ja, det er mye folk her i dag. Jeg liker byen. Det er alltid noe å gjøre. Det er sant. Kaféene er åpne, og det er mange butikker. Men det er ofte mye støy og trafikk også. Ja, det kan være slitsomt med biler og busser overalt. Men det er lett å ta buss eller trikk. Jeg slipper å kjøre bil hver dag. Det beste er at man kan gå til de fleste steder. Jeg elsker å spasere gjennom byen og titte i vinduene. Jeg savner noen ganger naturen. Parker er ikke nok. Enig, det er lite grønne områder sammenlignet med landet. Men det er alltid arrangementer og konserter her. Ja, og vi kan gå på kino når vi vil. Det er fint. Prisene i byen er ganske høye, synes jeg. Det koster mye å bo i Oslo sentrum. Men jeg liker at det er kort vei til jobb. Man slipper lang pendling, det er bra.
Noen ganger savner jeg stillheten fra hjembyen min Ålesund. Jeg forstår det godt, jeg kommer fra Lillehammer. Hvordan trives du i storbyen da? Det går greit, men jeg savner fjellene hjemme. Her er det bare høye bygninger på alle kanter. Men det er lett å møte nye mennesker her. Alle slags folk, det er veldig spennende. Ja, det liker jeg også. Mange kulturer og språk. Savner du noen ganger roen fra småbyen? Ja, særlig om natten når byen aldri sover. Likevel er bylivet fullt av muligheter. Det er sant, man kan prøve alt mulig nytt. Skal vi ta en kaffe på det lille stedet der borte? Ja, gjerne, det er byens beste kafé, syns jeg. Hei Ole, hva pakker du i håndbagasjen din? Hei Ingrid, jeg pakker passet mitt først. Ja, passet er veldig viktig. Har du billetten din også? Ja, jeg har både billetten og mobiltelefonen min. Bra, jeg liker å ha hodetelefoner med meg på reisen. God idé, jeg tar også med ladekabel til mobilen min. Tar du med deg en liten bok til å lese? Ja, en bok for å lese på flyet. Hva med deg? Jeg pleier å ta med et lite magasin, og alltid en vannflaske. Fly kan være tørre. Sant. Jeg fyller min vannflaske etter sikkerhetskontrollen. Tar du med snacks? Jeg liker å ha noe å spise. Ja, jeg tar med noen nøtter og litt frukt. Har du pakket toalettsaker også? Bare tannbørste, tannkrem og en liten deodorant. Jeg har også små flasker med shampoo og såpe. Veldig lurt. Og husk en ekstra t-skjorte. Ja, jeg har pakket en genser. Det kan bli kaldt på flyet. Det er sant. Tar du med et skjerf også? Jeg har et lite skjerf i vesken. Veldig praktisk. Har du ørepropper for å sove på flyet? Nei, jeg har øyemaske i stedet. Det hjelper meg å sove. Bra tips. Jeg pakker alltid våtservietter også. Det gjør jeg også. De er nyttige hvis det blir grisete. Skriver du ut reiseinformasjonen din? Ja, jeg har en liten mappe med billetter og hotellinfo. Å, det er lurt. Jeg bruker mobilen mest. Jeg liker papirer i tilfelle batteriet dør. Har du husket adapter hvis du trenger lading? Ja, jeg reiser mye. Adapteren er alltid med. Så bra. Nå føler jeg meg mye bedre for reisen. Meg også, Ingrid. Det blir en flott tur. Takk for tipsene, Ole. Klar for eventyr? Ja, la oss dra til Gardermoen sammen. Se, det er så mange duer her i parken i dag. Ja, jeg har aldri sett så mange duer før. Folk liker å mate duene med brød. Jeg vet. Noen har hele poser med mat med seg hit. Jeg ser ofte gamle damer komme hver morgen. De tar med seg brødsmuler fra hjemme. Tror du det er bra for duene å spise brød? Kanskje ikke. Duer trenger egentlig fuglefrø. Men barna syns det er morsomt å gi mat til fuglene. De ler og kaster brød til duene. Ja, jeg ser mange barn her med foreldrene sine. Jeg forstår hvorfor de liker det. Det er hyggelig. Noen ganger blir det veldig mange fugler sammen. De lager mye lyd, og noen blir redde. Jeg ble litt redd første gang jeg så så mange duer. Men nå syns jeg de er fine å se på. Duer har pene fjær, noen er hvite, andre grå. Se på den der, den har en blå stripe på halsen. Å ja, den er spesiell. Kanskje den er lederen. Kanskje. Duer er smarte fugler. Jeg har hørt at duer alltid finner veien hjem.
Ja, postduer gjør det, de er flinke. I Oslo finnes det mange parker med duer. Mange mennesker går tur med brød til fuglene. Noen ganger legger folk igjen mye søppel etter matingen. Det er ikke bra for parken eller fuglene. Jeg syns vi må passe på å kaste søpla i søppelbøtta. Enig, det er viktig å holde parken ren og fin. Tror du duene kjenner igjen mennesker? Ja, kanskje de husker hvem som gir mat ofte. Neste gang kan vi ta med litt frø istedenfor brød. God idé, da får de sunnere mat. Hei, velkommen til turistinformasjonen. Hvordan kan jeg hjelpe deg? Hei, jeg er Per. Jeg er ny i Oslo. Kan du gi meg noen tips? Selvfølgelig, Per. Oslo er en vakker og trygg by. Men vær forsiktig, noen turister opplever å bli lurt. Virkelig? Hvilke typer svindel bør jeg passe meg for? Den vanligste er falske taxisjåfører. Bruk bare offisielle taxier. Hvordan kjenner jeg igjen en offisiell taxi? De har alltid et tydelig taxiselskapnavn og taksameter. Ok, jeg skal huske det. Finnes det flere svindler? Ja, noen prøver å selge falske billetter til museer. Kjøp alltid billetter i skranken eller på nettet. Hva med folk som ber om penger på gata? Det hender at noen later som de samler inn til veldedighet. Gi aldri penger til ukjente på gata. Spør oss heller først. Takk for advarselen. Finnes det lommetyver i Oslo? Ja, spesielt på travle steder som Karl Johans gate. Hva bør jeg gjøre for å unngå å bli robbet? Ha vesken din foran deg og bruk glidelås. Ikke ha verdisaker i baklomma. Er det trygt å bruke minibank? Ja, men bruk minibanker inne i banker om mulig. Unngå å ta ut store summer av gangen. Noen tipset meg om å bruke kontanter. Stemmer det? I Oslo kan du bruke kort nesten overalt. Det er tryggere enn å bære mye kontanter. Hva skal jeg gjøre hvis jeg oppdager en svindel? Kontakt oss her, eller ring politiet på 112. De hjelper raskt hvis noe skjer. Det er betryggende. Hvor kan jeg finne mer informasjon? Vi har brosjyrer her om sikkerhet for turister. Du kan ta med en, eller jeg kan forklare mer hvis du vil. Tusen takk for hjelpen. Jeg føler meg tryggere nå. Bare hyggelig. Nyt oppholdet i Oslo og vær litt obs.